år siden. Ungdom er nå til dags, da. Står i mekkeren, kør og banner, så blodet spruter ut av neseborra. Går ikke an å være litt mer oppesen, da. Prøv å bruke ord og uttrykk som ikke nødvendigvis står i ordboka heller. Går an, da? Banne meg nok. Faen, ta litt der da. Fy faen, blir en sport.